Hei! Røde Kors trenger flere leksehjelpere med ulik kompetanse og ulik bakgrunn. Det er din livserfaring vi faktisk trenger. Det er mulig selv i godt voksen alder å føle at man har begynt med noe helt nytt. Og det er å ha glede av det, ikke minst. Man er ikke ferdig selv om man er blitt 70. Og Gunnar, kan du huske det vi holdt på med rett før sommerferien i historie? Jeg kom opp, og jeg sto, jeg fikk 5. Og det var takk være deg. Og da bare lette man fra gulvet. Jeg har jo observert det med ungdommer, at det er alltid en veldig positiv opplevelse å bli tatt på alvor. Og det å bli lagt merke til, er det noen, en voksen person da, som jeg ikke engang kjenner, som bryr seg om meg. Leksehjelpen faktisk betyr veldig mye for meg, fordi jeg hadde faktisk ingen som kunne hjelpe meg. De er hyggelige, de er flinke, de setter seg ved siden av deg og hjelper deg helt til du forstår noe. Det som er bra med de som er godt voksen, de vet så mye, og de lærer deg mye også. Nei, jeg føler ingen generasjonskløft i det hele tatt. Jeg synes det er veldig lett å få til en god kommunikasjon og få til en avslappet tone, det må jeg si. Altså, vi sitter jo på så mange ressurser, så mange pensjonister, ressurssterke mennesker på forskjellige måter. Og det er flott, synes jeg, å kunne utnytte oss, at noen har bruk for oss. Det er lurt at pensjonister går på leksehjelp fordi at de kan så mye. Hvis de vurderer å bli leksehjelp, så bør de ikke lure på det. Er det en tilbud i nærheten, så grip sjansen. De har jo fått lært det de skal, og da kan vi lære det bort igjen. Elevene drar fordel av det, og du selv drar fordel av det. Jeg blir oppdatert på så mange forskjellige områder, og det er jo også noe av det morsomme. Så nå har jeg holdt på i 11 år, og kanskje jeg kan holde på i 11 år til. Vi får se. Så meld deg og bli leksehjelper i dag. Vi kan love at som frivillig så vil det gi deg like mye som det du gir. Du gjør samfunnsnytte. Det er stort engasjement, og du vil også oppleve dette som moro. Så meld deg i dag. Kom igjen, pensjonist. Bli leksehjelper. Vi trenger deg.